Birte Lone er en lokal kunstner i Kristiansand som har god erfaring med å snu angsten til noe positivt. Og her har jeg et som er begynt å bli blått. Men jeg har et her som er veldig mye tidligere fase. Og der ser du jo litt det der jeg sier at jeg får ut litt gruff når jeg jobber. For det putter på masse rart, og så jobber jeg meg forbi det og gjennom det. Hvordan har egentlig angsten påvirket kunsten din? Det har påvirket kunsten min mye. Jeg jobbet opprinnelig som lærer, fikk meg en skikkelig trøkk, måtte gi meg med det en periode. Og da brukte jeg kunsten mye for å jobbe meg selv opp, og fordi at det gjorde meg godt å holde på. Jeg forsvant på en måte litt inn i en sånn flyzone når jeg lagde kunst. Men i starten, når jeg hadde mye angstplager, så ble kunsten veldig dyster. Det var mye sånn skrikeaktig. Hvilken råd ville du gitt til unge mennesker som sliter med angst i dag? Det går bra. Pust med magen, gjør ting som gjør deg godt. Ikke sett deg til, ikke lås deg inne, ikke gi opp. Og jeg tenker veldig på det med fysisk aktivitet. Jeg synes det er undervurdert. Jeg vet at det er forskning på det, og jeg vet at det er noe som anbefales, men det er virkelig å ta seg en tur ut. Trenger ikke gå langs sykkelstien der du kanskje er redd for å treffe noen. Ta deg en tur i skogen hvis du kan. Ta deg en tur der det ikke er så mange andre. Dagfinn har tidligere vært kommuneoverlege i Kristiansand og har lang erfaring med å hjelpe angst- og tvangslidelsespasienter. I Kristiansand er det utviklet en metode hvor du kan bli kvitt veldig alvorlige tvangslidelser, som jo også er en type angstlidelse, i løpet av bare 4 dagers behandling. Og det er jo fenomenalt på Solvang DPS. Og hva er denne typen terapi som kan kure på 4 dager? Det hørtes jo veldig interessant ut. Det er jo særlig tvangslidelser da. Og det dreier seg jo om en ekstrem grad av eksponeringsterapi. Det er jo det som også er vist å være noe av det mest effektive med angst, ikke sant? At du blir utsatt for det du er redd for, type ta bussen eller hva det måtte være. Og tvangslidelser ligner jo mye på det, altså tvang til å vaske seg eller hoppe over dørstokken mange ganger eller sånt noe, kan jo være helt invalidiserende. Og hvis man da går veldig, skal vi si, kall det drastisk til verks da, så kan man altså faktisk bli kvitt symptomene i løpet av noen få dagers intensiv behandling.